Du blir bedt om å planlegge revisjonen, og du tar utgangspunkt i revisjonsplanen fra forrige år og finner at det blant annet omfatter substanskontroll av periodisering av saksinntektene ved årsslutt. Så kommer spørsmålet, hvorfor det viktig å kontrollere periodisering av saksinntektene ved årsslutt? Besvare det her ut fra vesentlighet, regnskapspåstander og feil muligheter. Hvorfor er periodisering viktig? Periodiseringskontroll er viktig. Her må dere svare noe. Jo, det er jo viktig. Altså, når det gjelder... Nå har jeg fått 2G, men nå ble krittet mjukt. Jo, når det gjelder resultatmanipulering, sant? Så er jo svært ofte... et av midlene som er brukt, er feilperiodisering av salgsinntekter. Svært ofte benyttet i den anledning. Og det er jo et viktig punkt. Og det står, som vi har ikke vært inn på enda, vi skal komme litt tilbake til, så har vi en egen ISA 240 når det gjelder rapportering, revisor oppgave med plikter og, til å vurdere mislighet av revisjon, en sånn mislighetsstandard, så står det at det er alltid mistanke om periodiseringsfeil, feilperiodisering knyttet til salgsinntektene. Det er på en måte alltid en risiko knyttet til det. Og vi har vært innom det før i forbindelse med at resultatmanipulering, ofte gjøres via salgsinntekten, periodisering av salgsinntekten. Men blir det da rett å si at det viktig å se på gyldighet av salgsinntekten? Ja. Ja, du kan si at egentlig periodiseringskontroll, der går ikke vi så mye på retning. Nei, så skal ikke... Nei, det er ikke retning så relevant da, for det viktigste at du der, at du, hvis vi nå ser på, hvis vi ser på ordre, leveranse, men du har et poeng, du har et poeng likevel. Leveranse og fakturering. Når vi tar, altså du kan si at det som vi gjør da, er for eksempel å ta utgangspunkt enten i leveransene, pakksedlene, eller utgående faktura, og så sjekker vi at, at perioden samsvarer, sant? At de to der er i samme periode. Ved å gjøre det, så sjekker vi også egentlig gyldigheten. For da sjekker vi faktisk at det er en gyldig, vi finner fram en pakkseddel, selv om vi er på jakt etter periode. Altså av og til så blir man, lagt merke til dere sikkert, av og til så blir du forferdelig blind på andre ting enn det du ser etter. Jeg kan være på mobilen min, sant? Og så holde på mobilen, og så etterpå så lurer jeg hva klokka er. For da har jeg ikke sett hva klokka var, for jeg har ikke vært interessert i det jeg så på mobilen, sant? Akkurat litt det samme her. Har dere det sånn også? Nei. Ja. Sånn, du kan se, altså hvis du ikke er på jakt etter noe, så kan ting ha stått rett foran deg, og du får det ikke med deg i hele tatt. Litt det samme her. Du kan være så opptatt av å se på periode, at du glemmer å se på faktisk at det her er gyldig, eller at det er gyldig, ja. Fordi at kvantumet på pakkseddel stemmer med kvantum på utgående faktura. Det bekrefter jo gyldigheten, sant? Men du er så opptatt av periode at du glemmer å se på gyldigheten. Tilsvarende, ved at du avstemmer dem, så sjekker du faktisk også fullstendighet at alt som står på pakkseddelen er kommet med på fakturaen. Så en periodiseringskontroll, akkurat at du har klart at en periodiseringskontroll omfatter vanligvis ikke så innmari mange transaksjoner, fordi du tar dem rundt årsslutt. Men du får faktisk da også samtidig dekket de to andre påstandene, altså. Akkurat for de få utvalgte periodiseringstransaksjonene. Ja, du tar noen rundt årsskiftet, rett, like før og like etter årsskiftet, og sjekker at de er korrekt periodisert. Men poenget er at samtidig som du sjekker periodisering, så sjekker du også de to andre påstandene, faktisk. Men da må du ikke gjøre sånn på mobilen, men da må du faktisk også sjekke kvantum på pakkseddelen mot kvantum på utgående faktura. Ellers er det klart at sånne periodiseringsfeil ofte kan bli ganske vesentlige. Og der var vi jo innom det også som vi så på tidligere i dag, at det er klart at altså spørs hvor mye en kan forvente at vi skal ta med, men det er klart at en feil, spesielt kanskje her da, at en feil her medfører jo på en måte at du taper bruttofortjenesten, sant? Mens en feil her medfører at du taper en hele salgsinntekt da. Så det er klart, men det går ikke på periodisering, især om de har det i løsningsflagget, men det er litt sånn litt spesielt det da.
Ok, det var den. Altså, noen betrakter, altså, ofte at det vesentlig, det viktigste man, altså, den største risikoen knyttet til resultatmanipulering på, det ofte vesentlig beløp. Og så det faktisk sånn at periodiseringskontrollene også da dekker inn fullstendighet og gyldighet. Så står det, skriv utkast til revisjonsplan for periodiseringskontrollen. Forklar og begrunn. Revisjonshandlingen og redegjør eventuelle forutsetninger og legge til grunn. Ja, og da går jo den på akkurat det her. Periodiseringskontrollen går jo på dette. Sammenholdet, utgående faktura med pakkseddel. Like før et års slutt, sjekk at det er korrekt i samsvar med overgang av risikokontroll, nærmere definert i NRS veiledning, regnskapsføring av inntekt. Bør en periodiseringskontroll omfatte noe mer? Jeg tror jeg ville kreditere en kandidat, som det heter når du tok opp et eksamen, som innleder med at han ville på en måte gjennomført en bruttofortjenestanalyse for å se om det der gis indikasjoner på periodiseringsfeil. For det jeg har sagt til dere, bruttofortjenestanalyse bekrefter fullstendighet, gyldighet og periodisering. Ta først den, og deretter en helt ordinær sånn periodisering, periodiseringskontroll. Så var det den siste oppgaven. Spørsmål C. Ja, noe særlig meg, jeg tror ikke jeg forventer der egentlig. Siste oppgave, periode C, som jeg sa var like mye en årsregnskapsoppgave som egentlig revisjon. Hva skjer her? Overgang av risikokontroll. Dato for fakturering. Og bokføringsdata er den samme, det er det vanligvis da. Hva med leveranse? Og så husk på, her er eksport, så da kan dere se bort fra moms. Sant? Ingen, ikke diskutere noe moms her. Men spørsmålet er, denne vara, du får en salgstransjon, følgende. Hvilke ytterligere undersøkelser av vedrørende denne transaksjonen vil du foreta, og hvorfor? Ja, det er fortsatt et godt poeng, da, for du har jo, nå er det jo såpass tett opp det, da, at det er forhåpentligvis ikke store svingninger mellom de to datoene. Men du har en fordring i utenlandsvalut. Ja, det spørs jo hva du fakturerer. Nei, du fakturerer i norske. Du fakturerer i norske kroner. Men, hva ville du gjort ellers da? Ja, må sjekke, ja. Ja, må sjekke hvordan de varene er behandlet. Hvis de skal være fakturert, hva er betingelsen for at dette her er korrekt da? Du må inn på betingelsene, leveringsbetingelsene. Ja. Hvis den varen er solgt, den er bokført som solgt, sant? For den er bokført som solgt i desember. Hva er betingelsen for at det er korrekt? Hvem skal den varen være i sin risikokontroll hvis det er korrekt at vi har bokført den som salg? Kundens. Kjøperens. Du kan ha en avtale om at varer står der på selskapets, på kundens risiko. Det har vært borte i tilfelle. Det var faktisk, slik at du tror meg på det, så var det tilfellet med Hewlett Packard, så var det en kunde en gang som hadde kjøpt noen varer, og så sa vi har ikke plass til dem akkurat nå, vi har ikke fått rigget oss til slik at vi kan ta imot dem, kanskje de varene står hos dere. Det ble ikke talt til Hewlett Packard sitt varelager, og så sa vi det er helt ok, men vi vil ha en bekreftelse fra kunden på at det faktisk er deres varer, ikke Hewlett Packard sine. Og det fikk vi. Så her må du sjekke hvem er det sine varer. Hvis det er en eller annen avtale om at varene skal ikke leveres enda, men at de er i prinsippet gått over til, risiko, til kjøpers risiko, så er bokføringen her korrekt. Hvis det ikke, så er dette et varelager. Vårt varelager, og da må vi reversere salget, og så passe på at varene er med som vårt varelager. Egentlig sånn årsregnskapsmoment, ikke sant? Men det er viktig at du får på plass betingelsene, og at på en måte bokføringen er samsvar med betingelsene. Men det er jo en grei case også for dette illustrerer dette med periodisering.
Ja, skal vi se. Ja, hvor var vi igjen da? Ellers. Skal vi komme oss litt tilbake igjen her? Vi gikk gjennom dette med altså viktigheten av primærpåstand fullstendighet, og som, det har vi jo faktisk diskutert ganske mye nå. Og det er jo på en måte at det, du må gjerne teste systemet for på en måte å ha noe grunnlag for å si så mye om, om fullstendighet av salgsinntektene. Du må ofte innom å vurdere systemet. Vi var jo ferdig med dette med risiko, og så begynte vi på dette med, internkontroll. Og her har dere den systembeskrivelsen fra boka til gulden. Ordre, lager, levering og fakturering. Da. Og her er det jo forskjellige utgående fakturer. En ordreseddel som ender opp i et fraktbrev, og, eller pakkseddel, alt ettersom. Da. Vi skal få litt nærmere på hva som er viktig i en saksrutine. Og nok en gang, akkurat som vi gjorde for innkjøpsrådet, så er det viktig på en måte å skille mellom overordnede kontroller som ligger på en måte over hele systemet, og detaljkontroller som ligger i selve rutina. Sant? Vi må ha noen kontroller over også. Og det er klart, det som er viktig er jo i hvilken grad ledelsen følger opp, for eksempel periodisk kritisk gjennomgang av regnskapet med analyser av bruttofortjeneste, avvik mot budsjett og forklaring av vesentlig avvik, samt vurdering av aldersfordelt kundeliste. Altså at er ledelsen våken på det her? Når det gjelder aldersfordelt kundeliste, husker dere den hva heter, kjemikalieformidling, hva det kaller selskapet? Hadde det selskapet hatt en litt våken ledelse, så ville jo de ganske fort, vi får sånn sjekk, kontrollpunkt selv, ganske fort ha oppdaget at her var noe feil. Ved at den kundefordringen var 1,8 millioner og forventet å være 0,5. Så de er viktige. Så det går rutiner som sikrer at alle utleverte varer blir fakturert. For eksempel at det kontrolleres at alle ordresedler har blitt fakturert og bokført. Enten manuelt eller maskinelt, og vanligvis så har du da god kontroll på det maskinelt. Gode kredittvurderingskontroller som sikrer at alt som blir fakturert blir betalt. Det er ikke vits å sende noe som ikke blir betalt. Gode periodiseringskontroller som sikrer korrekt periodisering rundt balansedato i samsvar med overgang av risikokontroll. Gode rutiner for oppfølging og kontroll av tapsføring av kundefordringer. Og gode rutiner for oppfølging og kontroll av utstillelse av kreditnoter. Hva er forskjell på kreditnoter og tapsføring? Ja, tapsføring er rett og slett at du har tapt, altså du har levert varen, men du taper betaling av den fordi at man går konkurs eller en annen grunn. En kreditnota, da innrømmer du på en måte at et salg har vært feil verdsatt eller feil feil leveranse, eller gir en rabatt, eller noe sånt. Ofte at man gir en kreditnota og utstiller en ny faktura, for eksempel, på et lavere beløp. Men tapsføring, det er å ta på krav, og kreditnota da innrømmer på en måte en eller annen rabatt, eller noe tilbakeføring, på grunn av at feil leveransen. Test og kontroller. Da kommer vi inn på det. Sant? Hva er test og kontroller? Jo, sjekke at den har gjort jobben sin. Hva var det jeg sa som overskrifter. I punkt 1.6 foran ble nevnt tre eksempler på test og kontroller som dekker regnskapspåstanden fullstendig for saksinntektene. Nedenfor nevnes en del eksempler på test og kontroller som dekker de øvrige regnskapspåstandene. Saksinntekter, periodiseringskontroller. Ja, det er jo, altså, det går jo på om selskapet selv har god kontroll på periodisering. Og da kan du jo ta et utvalg av fakturer rundt, og så sjekke at de har gjort jobben sin. Kontroller at fakturering og bokføring samsvarer med overgang av risikokontroll, og at de har gjort den jobben. Nøyaktighet. Kontroller at det kun er autorisert personell som har tilgang til IT-registret, at oppdatering av registrene er underlagt betryggende kontroll. Ja, og kontrollere at det betryggende rutiner og retningslinjer vedrørende etablering av faste rabattordninger, altså at ting blir gjort nøyaktig.
Når det gjelder gyldighet, så går det jo på om selskapet har gode kontroller knyttet til bruttofortjenesteanalyser og oppfølging av budsjett, og at vesentlig avvik gjenstand for systematisk vurdering. Og så når det gjelder kreditnota, så må du kontrollere at det er utført av en som har myndighet til å gjøre det. At det ikke gjøres av andre enn han. Det er ofte økonomisjef og sånn som sitter og gjør sånne ting. Da. Kanskje i samarbeid med regnskapssjef. Dersom selskapet er så stort at de har begge deler. Kundefordringer. Etterkontrollere foretakets kontroll med at fakturering skjer på grunnlag av utleverte varer. For et tilfeldig utvalgt registrert faktura, kontrollert dokumentasjon av kontroll mot utleveringsdokumenter. Ja. Da, ikke bare signaturen, men at han faktisk har gjort den jobben som, han, som signaturen innebærer. Sånn, sånn som her da. Hvor var vi her nå? Ja. Kontroll, altså at det er gjort kontroll mot, mot utleveringsdokument. Legg merke til her at de bruker begrepet for et tilfeldig utvalg registrert faktura. Da går det ikke på beløpsstørrelse. Når vi snakker om test av kontroller, så er det tilfeldig. For da er på jakt etter å teste kontrollen, at den har fungert både på store og små faktura. Mens hvis det er en substanshandling, så tar de store beløp. Og så kommer punktet her nå. Kontrollere foretakets egne rutiner for avstemning av salgbekreftelser. For et tilfeldig utvalg av salgbekreftelser som er innhentet. Kontrollere at de er avstemt mot kontorspesifikasjon for kunden, og at avvik er tilfredsstillende fulgt opp. Altså, driv dem selv og få bekreftet og avstemme mot kundene. Mange er opplært det, mange liker å ha det for å ha kontroll. Hvis de selv gjør den jobben, så kan du gjennomføre forespørsel til færre kunder. Da trenger du ikke gjøre så mange sånne. Kanskje du bare tar noen få utvalgte, eller for liksom å si at du har gjort det. For du skal i prinsippet gjøre det, men du kan jo la være å gjøre det. Og som vi har sagt til dere også, i små selskap, så kan det være like effektivt bare å sjekke at faktisk kunden har betalt. Sett seg ned med kontoutdraget av bank i januar og februar, så jeg bare huker av at kunden har betalt inn. For da bekrefter han ved betaling både eksistens og verdsettelse. Hvis foretaket har tilfredsstillende inkassorutiner og rutiner for kreditvurdering, kan revisor teste gjennomføring av kontrollene for å bekrefte en foreløpig vurdering av lav eller middels vedrørende skal stå kontrollrisiko, vedrørende verdsettelsen av kundefordringen. Kunder? Ja. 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 Ja, og det er noe på en måte som, la oss si, hvis du er kreditsjef da, den som på en måte sjef for det her, så vil jo du også dokumentere overfor det overordnet hvis det skulle skje et eller annet, så kan du si at ja, men vi har jo faktisk vurdert, og du ser jo til at vi har gått gjennom, men likevel så gikk det gale. Og det kan jo skje, sant? Men det kan jo godt hende at kreditvurderingen var korrekt på et tidspunkt du ga kredit. Men da er det viktig at du sier at du faktisk har gjort en kreditvurdering. Så det kan jo være internt også at selskapet ved første gang, så skal du fylle ut et skjema for eksempel. Og du skal innhente for eksempel regnskapstall og nøkkeltall, og kanskje innhente en bekreftelse fra et sånt inkassoselskap. Sånn, du kan jo gå inn da, og så få, sjekke med inkassoselskap at det er gjort anmerkninger, om det er gjort anmerkninger eller ikke. Så det vil være dokumentert. I Brønnøysund, tenk på. Ja, eller i hvert fall i minst det er lett å sjekke om det har et foretaksnummer. Om selskapet er registrert i Brønnøysund. Det er jo minst, ja, det er jo første å gjøre da. Ja. Det vil du jo egentlig, hvis du går inn på Pure Help, så vil du jo egentlig indirekte få bekreftet det der også. For der kommer jo også organisasjonsnummer opp da. Ja. Ja, men det du kan si oppsummert, så er det kanskje at du har et standard skjema, altså kreditsjef eller den som har gjort det, signere og gå god for at du har gjort. Og det er klart at hvis da det her skulle vises å bli et tap, så har jo han en mye
bedre case innad i forhold til sin sjef, når han viser at han har gjort det, enn at hvis han ikke har gjort det. Ja, det er av og til noe, ja. At det kanskje beskrives litt grundig, da, for å si det sånn. Ja. Jeg husker i Julia Packard, så hadde sånn klasseindeling av kundefordringene sine. Vet du hva de mest solide kundene blir ansett til å være? Offentlige. Staten. De var i klasse A. Og B var sånne børsnoterte store selskap, som også er ganske solide med hensyn til å betale. Og så var det liksom C og D, jeg tror det var fire klasser de hadde gjennom noe sånt. Og det er jo, ja. Men samtidig så var det sånn, i hvert fall i gamle dager, sånn at til staten, til statslige institusjoner, var det ikke visst å sende sånne saldoførespørsler, for de svarte aldri. Jeg vet ikke om det er sånn fortsatt, men jeg tror nå gjør de det mer, altså. Ok, verdsettelse. Hvis foretaket har tilfredsstillende inkassorutiner og rutiner for case-building, kan det vise å teste gjennomføring av kontrollene? Ja, det var den vi tok, ja. Ta på fordringer. Gyldighet. Kontrollere at utstedelse av avskrivning av fordringer attestert og utført av bemyndiget person. Dette er et typisk eksempel test av kontroll. Internkontrollen sier at det er kun Peder Nilsen som skal signere NR. Det er kun han som er myndighet til det. Og da er jo det å gå gjennom dem der og sjekke at det faktisk er Peder Nilsen som har signert dem, en test av kontroll. Så for hvis da Andersen har gjort det, så er jo det et tegn på at her har kontrollen sviktet. At han har gjort jobben sin, og ikke overlatt det noen andre. Så er vi over på substanshandlinga. Ja, og da er vi inne på forhåpentligvis oppskriften vår igjen. Starte analytisk, sant, med bruttofortjeneste. Dere ser jo her likskap med det vi hadde på innkjøpsrådet. Akkurat samme, men nå med Anna Forteng. Salg vil jo primær vil jo her være fullstendighet, og så vil det periodisering, og så vil det være gyldighet. Og da starter vi med bruttofortjeneste, sant? Og det er jo ja, standard, det har vært innom flere ganger. Fullstendighet, kontrollerer tett nummerserie for ordreseddelen i en gitt periode, og kontrollerer at det er utstedt utgående fakturer for alle ordresedlene, og at fakturene er registrert i regnskapet. Kontrollerer tett nummerserie for utgående fakturer i regnskapssystemet, skal det stå der. Så jeg satt i parentese, side 555 i læreboka om dette. Som nevnt i 1.6, foran er ofte hensynsmessig å gjennomføre test av kontroller for å kontrollere fullstendigheten, men med litt omfinnsomhet kan man finne aktuelle substanskontroller som vi så på foran. Men det er ofte, når det gjelder for å sjekke fullstendigheten av saksinntektene, så må du gå gjennom internkontrollen deres. Periodisering. Får et utvalg utgående faktura og kreditnota. Her er en del store, like før etter årsslutt. Kontrollerer dokumentasjon, fysisk levering og at det er medtatt som saksinntekt i korrekt periode. Koordinerer arbeidet med tilsvarende på lagerområdet. Her står det da, like for å kontrollere mot dokumentasjon for fysisk levering. Da har du jo også kontrollert gyldighet, sant? Og så har du også sjekket på en måte at levering stemmer med utgående faktura. Da har du også sjekket at du, fullstendighet, så egentlig periodisering. Dem får du velge ut for periodisering, kontrollerer du også egentlig gyldighet og fullstendighet for. Nøyaktighet, dersom prising og utregning av utgående faktura er foregått manuelt, får ut en detaljert kontroll av et utvalg utgående faktura for å påstå at salgsinntekten er riktig utregnet korrekt mot prisliste. Er det mange som fakturerer manuelt lenger da? Det er nok ytterst få. Og i så fall, hvis man skal gjøre det, så skal det være et system som sikrer en tett nummer. Automatisk nummerering. Ikke manuell nummerering, men automatisk nummerering. Og nå i dag så koster det sånne faktureringspakker en tusenlapp, tror jeg. Jeg har fortsatt telefax hjemme, og det kommer inn. Jeg tenkte å kvitte meg med nå. Men det kommer inn av et sånt tilbud på sjokolade rett før jul og sånn. Og så kommer det av og til også tilbud på
på faktureringssystem, en tusenlapp. K-soft eller noe sånt tror jeg heter. Dersom prising og utregning av utkant faktura foregår automatisk, kontroller for et utvalg av utkant faktura, prisen på faktura i samsvar med fastsatt godkjent pris. Da må du sjekke mot avtale der, dersom det skjer automatisk. Det er klart at ulemper med automatikk er at du kan, hvis du gjør en feil, så kan det bli innmari mye feil. Hvis den varer ligger inne med feil pris, så vil det jo plutselig kanskje mange leveranser være feilpriser. Så det er jo viktig. Det er jo sånne ting man har, sånne faste data har man svært ofte innmari streng kontroll på når man legger inn da. At det er gjerne to personer som sitter og kontrollerer hverandre. Det blir ikke samme verdsettelse da, siden man kriser? Jo, men når du snakker, jo da, det kan du godt si. Det kan du si, men da blir det verdsettelse av kundefordringer. Sant? For da er det på den siden. Når vi bruker begrepet verdsettelse, så snakker vi om kundefordringer. Og nå har verdi som overskrift her salgsinntekter. Men det er helt korrekt som du sier, for at speilbildet til nøyaktighet på en enkelttransaksjon er jo på en måte at kundefordringer er verdsatt korrekt. Så poenget ditt er helt korrekt. Og så skal vi se da, vi kommer tilbake til det under verdsettelse av kundefordringer. Kanskje. Gyldighet, ja. Kontroller ved stikkprøver at kreditnota er utstedt på grunnlag av returnerte varer, feilleveranser eller annen gyldig grunnlag. Kontroller alle vesentlige kreditnoter som er utstedt etter balansedagen og frem til revisjonsarbeidet avsluttes for å se om det gjelder salg som er registrert før balansedagen. Det der går jo egentlig også på, det siste går jo på periodisering også. Sånn at dette går på periodisering, dette her går jo på gyldighet. Og så står det, denne regnskapsprosenten kontrolleres for øvrig gjennom kontroll av regnskapsprosenten eksistens for motposten kundefordringer. Jeg bare tar det med, men dere ser at jeg har kjørt ned fonten for å markere at dette er sekundært. Ja, ja. Ja, nei, for dette, der var det vel, det er noen mannesmann Statoil-case, så var det vel, og så var det han kompisen da. Der fakturerte, ja, du kan si at der fakturerte de 120, eller 130 sa vi, på en vare som egentlig skulle være fakturert med 100. Sant? For de tok en overpris på 30. Og så kjørte de den til han der nå utro tjeneren da, fikk han 15. Da er ikke, ja, du kan si, da, du kan si egentlig, hvis det her var, når det er så ille som det var, da, hvis det her skulle være korrekt, da, så har du faktisk rett. Da, for da skulle jo egentlig det her være en reduksjon av salgsinntekter. Sant? Det som gikk til han skulle egentlig vært en, ikke en kostnad, men en reduksjon av salgsinntekter. Men jeg tippet at når de betalte det her, så skulle det, hvordan skulle de bokføre det? Så det var sannsynligvis bokført som en provisjonskostnad, et eller annet sånt da. Men den var jo høyst ugyldig for dem da. For det her var jo overpriset, sant? Men faktisk, du var korrekt i at egentlig, hvis det her, ja, hvis det her skulle vært bokført korrekt da, når det var gjort alldeles hinsides enhver fornuft, men bokføringen korrekt ville jo vært da at det skulle vært redusert salget med 15 til 115. Ja, men jeg får håpe at du ikke utsteder for mange den type kreditnoter da. Det bør jo ikke skje da. Kundefordringer. Beregn gjennomsnittlig, der også starter vi analytisk, sant? Samme malen som her, starter analytisk, beregn gjennomsnittlig kritisk, sammenlignet med forrige år, var med ting sammen. Poenget nå er at vi må lage en analytisk vurdering knyttet til kundene, til balanseposten. Eksistens og rettighet, innhent saldoforkrasse fra kunder, og der gir jo gulden på side 500 og faktisk over 10 sider relativt detaljert beskrivelse av hvordan sånne kundeforespørsler gjennomføres.
Enig, det en ganske detaljert. Og hvordan gjennomføres den? Ja, på kunder. Ja, skal vi se. Skal vi se. Skal vi ta og gå inn på 505? For her har vi et viktig punkt, skjønner dere, skal vi se. Ja, altså her nå, det står på side 299. Og der står jo i punkt 6 da, så står det definisjon av, definisjoner av ulike typer. Enten ekstern bekreftelse, eller hva ekstern bekreftelse for noe, anmodning om positiv bekreftelse, negativ, og hva du skal gjøre med manglende svar, og hva du skal gjøre med avvik. Det som også er litt interessant, side 301, så er jeg 505. Jeg mente det er ISAT 505, og det er side 301. Der står de ulike definisjoner av ulike bekreftelser. Og så står det også da i punkt 7c, så står det utforme anmodningen om bekreftelse. Herunder sikre at anmodningen riktig adressert, og at de inneholder returopplysninger for svar som skal sendes direkte til revisor. Og så kan dere slå opp på side A4. A4, ja, på side 303. Ok, side 303, A4. Og der står det faktorer som vurderes som ved utforming av anmodning og bekreftelse omfatter hvilke påstander som skal tas opp. Hvilke påstander er det vi i henhold til vår revisjonsmetodikk vil bekrefte gjennom en saldoforespørsel. Hva slags post er en kundeforespørsel? Kundefordring er en debetpost i balansen som kontrolleres dermed primært for eksistens. Og da står det i første punkt hvilke påstander som skal tas opp. Når vi sender ut kundeforespørsler, så tar vi opp påstand eksistens. Det er et artig begrep, tas opp, men det står det. Men det vi ønsker å bekrefte er eksistens. Og fordi vi ønsker å bekrefte eksistens, så legger vi ved kontoutdrag. Vi legger ved et kontoutdrag som viser at de skylder oss 1,2 millioner og 3000. Legger vi ved et kontoutdrag, så bygger opp den. Det står også i boka til Gullen. Det er måten vi gjennomfører den på. Hvordan gjennomfører vi leverandørforspørsler? Der spør du etter summen. Der ber du om et kontoutdrag. Fordi at den påstanden vi tar opp der, i henhold til vår metodikk, leverandørgjeld er en kreditpost som kontrolleres primært for fullstendighet. Det har den konsekvensen at vi ønsker å sjekke fullstendighet. Det har den konsekvensen at vi ber om en kundekontoutdrag uten å røpe noe. For vi vil ha tak i fullstendigheten. Mens vi har kontoutdrag, kundeforespørsel, så legger vi ved for at vi ønsker å få tak i eksistensen. Får vi tak i verdsettelsen? De bekrefter at de skylder oss, men de bekrefter ikke at de betaler. Sant? Ja da, det stemmer at vi skylder dere, men betaler dere? Det har vi ikke tenkt å gjøre. Det sier de selvsagt ikke, men de kan godt bekrefte at de skylder. Men det er ingen garanti i det, men det er jo fortsatt økende en kanskje muligheten da, for at de betaler. Hva hvis det kunne ikke besvare? Jeg kan ikke bare legge en til side. Bor det fanget, har du først tatt med på lista di, så kan du bare si, ja, stemmer sikkert. Du må følge opp.
For eksempel, da kan du følge for eksempel at han har betalt. Da jo den indirekte. Og hvis du følger på at han kunden som ikke har svart har betalt, da har du bekreftet både eksistens og verdsettelse. For da har han betalt. Ja. Men du må følge opp. Og det står litt om her, avvikende svar. Avvik, eller manglende svar, punkt D på side 301, 6D. Når den bekreftende part unnlater å svare, eller å svare fullstendig på, en anmodning om positiv bekreftelse, eller når en anmodning om bekreftelse returneres uåpnet. Det er definisjonen av manglende svar. Kan jo hende at det er bare en postboksadresse, eller det en... Har du prøvd for eksempel å sende til han der noe... Hvis Kvern, eller der noe KPMG hadde sendt til den fiktive kunden i Kina, så han helst sikkert ikke fått svar. Og så står det, hvis dere blader nå på side 12, vi kommer til å kjøre noen oppgave på dette her senere, så står det, manglende svar, ved hvert tilfelle av manglende svar, skal revisor utføre alternative revisjonshandlinger for å innhente relevant og pålitelig revisjonsbevis. Da står det, jamfør punkt A18, A19, og hvis dere blader om da, på side 305, A18 og A19, så står det der eksempel på alternative revisjonshandlinger. Ved kundefordringer, kontrollerer spesifikke etterfølgende innbetalinger, og hvis du mangler innbetalinger, så kan du også gå på fraktdokument som bekrefter at vi faktisk har levert en vare til den kunden. Men der står det først innbetaling, og så står det vel da under... Ja. Jo da, og så må du også sjekke at du faktisk har levert varen. Ja. Sant? Pakkseddel som viser at du faktisk har et krav i form av å ha foretatt en leveranse. Ja, men da går det på verdsettelse. Ja. Sant? Da går det på verdsettelse. Nå er vi på eksistens. Ja. Ja. Ja, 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 ja da, altså, for å si det sånn, det er ofte det at du får grunnlag for verdsettelse eller avsetning for tap og krav gjennom svar på kundeforespørslene dine. For da vet du at en kunde som ikke svarer, han er kanskje noe av muffins med, for eksempel. Ja. Ja. Men dere da fikk fakturaen sendt over underskriften på seddelen om det at varen var mottatt. Og den signaturen, ja. Den klarte ikke å tyde. Så jeg sendte den tilbake igjen, og det står det her at det er levert ved døren. For det står ikke noe navn der, det står folierotet der, men levert ved døren. Ja. Og da fant vi ut det at han hadde levert varen. Ja. Ja, ja, akkurat. Ja, da ble en liten, diskusjon om risikokontroll. Kan jeg tenke meg hvem som... Ja. Ja, da var det jo også litt sånn hva slags instrukser hadde han fått i forhold til levering hvis dere ikke var der og sånn. Sett den i garasjen, sier jeg da. I det minste, altså sånn, ja. Men da blir det spørsmålet om overgang risikokontroll. Ok, vi skal bare ta ned her, komme oss ned. Vi skal komme litt tilbake til den her nå standarden også, for at vi skal ha en oppgave senere en gang som går litt på det. Verdsettelse, ja, det er tapsavsetning. Gå gjennom fordringsmassen, gå gjennom kvalitet, gå gjennom situasjonen i bransjen. Er det mange tap ved konkurser og sånn, blant kunder og sånn? Overgang til valuta. Fullstendighet. Dekkes gjennom motposten, saksinntekter. Hvorfor står det blåst i kunden saksinntekter? Ikke vet jeg. Tap på kundefordringer, debetpositiv resultat, avsetning for tap og krav i kreditpositiv balansen. Kontrolleres debetposten, kontrolleres for gyldighet, samme logikk. Mens kreditposten avsetning ble kontrollert for at vi ved kontroll av verdsettelse av kundefordringene overfor tok utgangspunkt i aldersfordelt salgløse kunder, og kontrollerer at alle usikre poster der var tatt med i avsetningen. Ja, det med kontantsalg bare hopper over. Kanskje jeg nevner det en gang senere. Men likvidområdet er jo ikke noe poeng lenger, så vi skal, ta litt om det senere. Men da har vi fortsatt to oppgaver igjen. Og det møtes jo bare en gang i måneden, en gang i uka.
Så jeg tror dere da faktisk skal ta på dere både oppgave 3 og 4, og der er en del av oppgave 3B. 3B tas senere da. For det har med relasjonsberetning å gjøre, men det kan også da se på oppgave 2A, eller 4, oppgave 4. Og der kommer vi inn på kundeforespørsel, der skal vi se litt på det. Og da kommer vi til å gå enda litt mer grunnig inn på kundeforespørselen. Så oppgave 3 og 4 til neste gang. Selv om det er noe... Ja, og hele 3. Ja, unntatt B. Ja, ta senere. Det blir litt, men jeg tror det er greit å ta det noe med det samme, så får vi gjennom oppgave 4 spesielt, også få plass en del ting som står i ISA 505, eksterne bekreftelser. Ja, men det er bra dere aktive, det setter jeg stor pris på.